han ville var jo å dra hjem til dammen sin. Stakkars. Klaus visste hvordan det var når man ville et sted og ikke fikk dra. Det var bare én ting å gjøre. Jeg tror jeg får bruke tenketeppet. Klaus strøk på tenketeppet og tenkte veldig hardt, helt til... Nå har jeg tenkt litt, og ja, jeg tenkte... Fortsett. Vi må hjelpe frosken hjem igjen. Det var bra tenkt, Klaus. Det var snilt, Klaus. Men hvordan skal vi få ham ut gjennom porten? Det har jeg tenkt på. Vi må vise ham. Kvakk, kvakk. Kvakk, kvakk.